beklager, sånn sånn der. Ja, det er synd. Hva skjer i andre omgang? Nei, altså vi møter et godt lag, det et av topplaget. Første gang så gjør vi en kjempejobb, jeg synes vi klart best. Og vi gjør, leder 2-0, og så, altså det blir 2-2, og vi skårer alle fire målene. Sånn det. Og når vi har, mot så gode lag, så kan vi ikke gi så lette mål imot. Det så enkelt det. Og så har vi muligheten til å avgjøre på slutten, så, men ok. Vi spiller uavgjort, og det, vi får ta med oss det. Jeg tenker at vi første gangen veldig bra, og så detter vi litt ned på, og så greier vi å løfte oss litt ut hverandre gang. Ja. Så, jepp, da det en ny uke og nye sjanser mot Mjøndalen til uka. Det blir en tøff match. Det blir tøft, men det visste vi at denne kampen kom til å bli. Ja. Så, men gutta jobber knallhardt og løfter seg voldsomt fra forrige match. Det skal de ha ros for. Det skal de ha. Nei, men vi tar den med oss, så får vi se. Yes. Et poeng er bedre enn ingenting. Det helt riktig. Takk. Bra jobb, Marker! Kom igjen, Marker! Fredrik, her er du våken. Kjempebra. Det er viktig. Gå der da! Det er bra igjen, Marker! Hold igjen, Sindre. Nei.